Terje. Nå står vi med Holmen. Ja. Og etter det jeg har forstått, så er jo, var jo dette en benker før i tiden. Ja, de har fått veldig mye fisk her. Men det var gjerne fiskerne før oss som dro mest fisk. Ja, det var det. Men jeg har dratt et par stykker selv også her, men nå begynner det å bli noen år siden. Men hvor mange år siden er det vi har fått fisk her? Personlig så er det vel nå 4 år siden jeg dro en laks akkurat på dette stedet. Men du dro opp en rakker ned på Kringla. Ja. Hva kan du si om den? Ja, det var en fantastisk flott fisk. Men det var jo helt i elveløpet i Osen. Ja, en pukkellaks. Ja, nå tenkte jeg mer på en ordentlig laks. Men denne sesongen så var det dessverre en pukkellaks. Ja, det var den, det var jo den jeg tenkte på. Men fiskefisk. Fiskefisk, korrekt. Så, den teller med. Og den teller også, mener du. Du har fått en fisk på denne turen. Ja, jeg har fått en fisk. Og det er det dårligste jeg har hatt nå på mange, mange sesonger. Så nå er det jo snakk om at de kanskje kan komme til å stenge alle elvene her oppe i Nordfjorden. Ja, det blir spennende å se neste år. Ja. Den er grei.